Vi har mest kills da. Det har vi jo. Er det noe som er bra? Jeg blir med på den Freitjorden, tror jeg er fin, vet du. Ja. Jeg tror jeg har stemt. Jeg har også stemt, og der vant den. Connecting to Freitjord. Hvis den har lyst, da. Ja, det høres ut som han er litt... Der, ja. Der, ja. Det høres ut som han er litt trygg. Litt grann trygg i dag. Kanskje det er noe med Steamen, eller kanskje det er noe med... med Killing Floor-serverne. Ja. Så må se, da skal jeg være sånn medic. Select perk. Perk. Ja, jeg har jo til og med medic-skin, så det at jeg ikke skal være medic, det virker jo dumt. Det er nesten ikke lov, vet du. Fy faen. Ja, ta Killing Floor 2 når det kommer av. Det er i løpet av, kanskje jeg får... det er bare meg. Det er intenst at det kommer i år, i hvert fall. Dette er sånn bane med quests, dette. Ja, men den er ganske fett. Han som vi nettopp så prate litt grann nå, han er en sånn der syk ryking. Så vi er en del av hans masochistiske spill. Så da må vi gjøre de tingene han sier. Har jeg vanegranater nå, eller har jeg sånn healing-granater? Som medic så tror jeg du har healing-granater. I spink so at least. Å faen! Å faen! Ja, det her var major, oh fuck. Han kom jo bare ut fra alle steder samtidig. Dette går bra, vet du. Have no fear. Death is here. Så lenge dere holder... Kuken? Ja, var det denne språkbruken igjen da, jeg beklager. Det går bra. Fire sets igjen, det skulle nok gå bra. Er det en igjen? Hvor er han da? Eller hun da? Eller den da? Der, ja. Har vel gjemt seg et eller annet sted, da? Det kan faktisk handle, ja. Ok. Gi oss noe blød penger, vil du? Skal jeg selvsagt starte 40 mil unna traderen, som seg hører over. Trenger du dosj, du, eller? Hvis du har dosj, så tar jeg gjerne mot dosj. Jeg har ikke så mye, men det er det jeg har. Alle måneder drar, sa musa og pisa i alle. Er dette her å pisa? Loads of money! Det var sånn tvint hardt. Ja da, tenkte det.
siden det var så lite penger man fikk her, så kunne han ikke så godt stick with what you got, you know. Så da solgte jeg hagla og kjøpte hakke bedre. Jeg tror dette en sånn fin haklebane. Oi. Ok. Da må vi åpne og styre og stelle og helvete. Åpne med bilen? Hæ? Åpne med bilen? Yes. Nei. Hvorfor får jeg ikke til? Og så er det alt fire. Sånn, ja. Alternativ flamme. Jeg har ryggen din, som det heter. Oi. De spawna vel som type ut fra ingen steder. Ja, du, det tror jeg. Ok. Forsiktig. Å, faen. Hvis du har åpnet på den døren ved siden av David, så bare plutselig poppet som ut. De hadde sånn fryktelig lyst til å vise deg garnesteinen deres. Hva faen da? Svensson got your back, bræ. Ja, det er flott. All the backs are been having. Han sparte oss ikke helt frisk ut, men... Ja, det ser fin da, så kan jeg jo... Det er en fantastisk deilig hagle, for den har liksom ikke kuler, den har klipp. Ja. Oi! Dette er ikke min dag. Nei, men nå ble vi jo jævlig populære også. Bare ramt ut folk, sånn helt uten videre. Rap. Takk. Ja. Slipp! Blablu! Ah, fuck. Er det bare jeg som er i livet, eller? Nei. Han sparta... Ja, der er han, ja. I see him. At nå er det så mye drit rundt overalt at det er vanskelig å gjøre objektiven. Hvis vi det hele tatt kan, lurer jeg på. Jeg tror en må rydde og en må åpne. Ah, helvete. Ja, dette går ikke! Da er opp den sparta, da. Skeptisk, ass. Kødden har jo bare en marsjette. Ja, jeg må tvile ganske kraftig på at han får til det. Det er liksom det at jeg må welde opp disse jævla dørene. Hvis han får til, så er det på linje med Gud og fylkesmenn. Nå er han populær. Å, fytt rakkeren. Å, nei. Vi har fått Bravely, bøtt. Det var jo selvsagt den jævla... Det var jo selvsagt den jævla container nå, som den tingen var i. Ja. Det var det, ja. Ja, ja. Sånn går det når man... et eller annet med galne steiner.
Man ba om disse dyr. Abusement Park, den er... Morosam. Jeg gir den en vote. Abusement Park, ja. Ah, nei, dette et sånt... Det et litt sånn kosespill her, selv om det kan være helt uforstyggelig vanskelig til tid. Kose kveld er slutt.